Hvis det aller fleste av oss ikke kan forestille oss et liv uten latter, så finnes det faktisk mennesker som prioriterer det motsatte, nemlig et liv uten å le. Og en slik forening, der er du leder, William Storli. Nordli. Heter William Nordli, som er bokhandel Nordli. Nordli, ja, akkurat. Det stemmer. Vi er en gjeng som er lei av alt det presse og stresse som man føler rundt at man, nå må man le, nå er det høflig å le, nå anses det normalt å le. Eksempelvis hvis man får en omvisning i et hus av en bekjent, og så åpner han bøttekott døren og sier, her skal svigermor bo, si, når hun er på besøk. Og så hvis man for eksempel er i butikken og han foran deg skal betale ved kassen, og så piper jeg den, ikke den ene varen, så sier han, ja, er det gratis da, eller, si? Eller for eksempel hvis du står og klipper plenen, og naboen roper, kommer du bort og tar min etterpå i samme slengen, si? Eller hvis man for eksempel er på jobben og bruker makuleringsmaskinen, og en kollega kommer inn og sier, står du her og bruker svenske faksen? Ja, dette er sånn hverdagshumor som dere ikke liker i det hele tatt. Nei, vi er lei av dette nå. Ja. Derfor samles vi da en gang i uken for å bare slappe av, rett og slett. Ja. Ja. For dere ler, og dere ler rett og slett aldri. Nei, noen av oss har ledd et par ganger. Jeg personlig har faktisk aldri ledd i hele mitt liv. Det var en gang, jeg husker, jeg tror jeg var 6 år gammel, hvor det så ut som jeg skulle begynne å le. Okay. Men jeg er litt spesiell på akkurat det området, fordi at av og til når jeg begynner å gråte, for dette var jo min bestefar som begavelse. Det var såpass, ja. Ja, av og til når jeg begynner å gråte, så ser det ut som jeg begynner å le. Oi. Skjønner du? Altså, det skjønte jeg ikke en gang til. Det kan misforståes på en måte at det ser ut som jeg ler, i stedet for at jeg gråter. Det ser ut som du skal le, men så ser det ut som du gråter? Ja, riktig. Ok, er du kun for sett det? Ja da, da må du si noe trist til meg. Si noe trist? Ja. Ja, vi måtte dessverre avlive hunden din. Jeg kunne si noe annet enn det. Det er faktisk veldig trist. Ok, kona di... Beklager veldig, men kona di har vært utro. Har noe annet enn det. Det fungerer ikke det litt. Du har fått en tumor. Ja, det kan jeg si. Ja, nå kan jeg si det. Jeg må si det en gang. Du har fått en tumor. Jeg er litt enig at det ser litt ut som du ler, jeg er enig i det. Ja. Ja. Vi var så heldige å få lov å bli med deg og gjengen som ikke er spesielt glad i å le på en av klubbkveldene deres. Se på dette her. På Sofienberg i Oslo møtes hver uke en gruppe svært spesielle menn. De er lei av at alt skal være så morsomt hele tiden. Derfor har de dannet en forening hvor de dyrker den gode samtalen helt uten vittigheter og annet fjas. Så jeg har blitt fortalt at svensker, når de skal til varmere strøk, at de tar med seg bildører. Hvorfor? For å kunne rulle ned vinduet, hvis det blir for varmt. Er ikke det? Nei, det er jo helt upraktisk. Ja, det er jo noe som jeg vet. Altså, det er jo det samme luften. Jeg tenker jo at det er bare tull. Det høres veldig merkelig ut, altså. Jeg har hørt en ganske tragisk historie. Det var tre svenske som hadde strandet på en øy. Men så fikk en øy på en indianer. Rett likevel. Men det viser seg at disse indianerne slett ikke var noe hyggelig folk. Og kannibaler. På noe slag. Og hvor da indianerhøvdingen stilte et ultimatum. Han sa, dere må velge mellom døden eller uglepugle. Nå klødde de seg litt i hodet over hva uglepugle var. Men de tenkte at det var i hvert fall ikke så galt som døden. Så han, en svenske skulle velge først. Han valgte uglepugle. Og det viste seg da at det var at han ble lagt over en trestamme, dratt ned buksen, så hadde hele stammen 6 mann. Hva andre svensken skulle velge, så visste jo han hva uglebugle var. Han valgte også uglebugle. Når tre mann kom, så visste han ikke hva han skulle gjøre. Han valgte døden her. Det går ikke an å gjøre riktig i en sånn situasjon. Det var da han høvdingen sa, greit å ha døden, men først
Ugla bugla. Uten noe press om å fortelle morsomme historier og vitser hele tiden, så... Oi, gikk det bra? Ja. Nå har vi masse kaffe. Oi. Så er det kaffe for deg også. Jeg stikker bare og henter noen skift i bilen. Ok. Det meste som skjer i denne foreningen blir tatt med et stort alvor. Likevel går det ikke av veien for å arrangere noen skikkelige fester. Ja, Kolbjørn, du fyller jo 40 år neste år. Vi har tenkt å ha en surprise party for deg. Men du liker jo ikke surprise party, så jeg tenkte vi kunne bare planlegge det alle sammen her nå. Da har jeg tenkt på følgende. Se for dere storsalen, ikke sant? Der i hjørnet, der med døren. Hvis det her i hjørnet, der en liten dør, ikke sant? Der lager vi en scening av litt sånne flotte trepper som henger ned sånn som dette her. I hjørnet der. Så har jeg tenkt. En slags kreppel som går her. Så har du. Da må vi lage en liten trapp, så vi kan gå på den der, sånn. Så da blir vi sittende her, tenkte jeg da. Nå har jeg tenkt meg en liten snedig løsning at vi lager et kolt, en slags buffet her. Hvor da maten kan ligge sånn. Her så må vi henge opp noen lamper her, sånn at det blir ordentlig lys. Kanskje skal vi skrive en collage nå, sånn at ingen kommer og...